Vi skal jo handle kun den mest nødvendige. Hva det? Dagens middag. Mexikansk linse- og bønnsalat. Og en tur til ferskvaredisken. Den største. Så har vi bare kunnet ta med det viktigste, tenker jeg. Nå er det du som har vunnet kjempen. Ser du hvor lykkelig jeg blir av det her? What a crazy man, beautiful, beautiful world out there. Ok, hvis ikke det her er en klasse bilen min da, så vet ikke jeg. Så har vi også litt hummus, og denne kyllingen her, da når liksom stopper ikke på mekkeren min nå, liksom. Så. Da er det her som er ferie. Ja. Vi drar på tur. Ferie. Ja, men jeg bare merker sånn når vi skal på tur, alltid når vi skal på tur. Men det er litt stresset før vi skal dra. Om en gang vi kommer oss til bilen, og har gått gjennom sånn, ja, vi husker det, det og det. Så bare, nå roer han seg. Nå er du klar. Nå har jeg tidligere fikk lov å kjøpe raw cakes, da. Her er jo livet. På sitt beste. Vi er et fantastisk kjærestepar, fordi jeg likte den andre best. Vi bare... Men det er jo vanskelig å se hvor vi er uansett da. Men nå skal vi tusle opp. Jeg er tarøkt i dag, så det blir en slags gående restøkt opp til Mjåvasshytta. Det er et par biler der borte, så det blir spennende å se hvor mange det er på hytta, om det blir noe felles jatsi for leggetid eller ikke. Og så er vi i gang fra morgen tidlig. Og da må dette fantastiske kameraet her bli igjen hjemme. Men mitt lille, alltid med. Oi, nå er du lykkelig, ass. Ja, det her er digg, ass. Wow. Er det noen der ute som husker Maxim Peach? Det er nok for den eldre garde. Den var nice. Det er de som er født før 90-tallet, da. Nei, det er det ikke, ass. Før 94, vil jeg si. Oi, ok. Wow. Det var godt. Nakenbad, etterfylt av lunsj. Det... For egentlig bare det eneste jeg sier i denne videoen her er jo bra jeg har det, men det er jo sånt. Eller at du som regel filmer når du har det bra. Ja, når er det jeg ikke har hatt det bra på denne turen her da? Kanskje litt gnagsår på ryggen da. Det er det eneste. Men så det må jeg bare unnskylde for. Men akkurat nå er det veldig bra. Så jeg håper heller at jeg kan bare spre det gjennom liksom videoen. Og få folk til å besøke litt DNT-hytter i steder som ikke er... I Norges Yosemite. I Norges Yosemite. Som vi kaller det her. Jeg tror vi har kommet til verdens mest øde asfalt her. Hvis det kommer en bil, kanskje vi skal haike på asfalten, så vi slipper den. Ja, det er innenfor. Jeg tror sannsynligheten på at det kommer en bil er sånn cirka 4%. Gjette jeg. Men da er det bare å få opp stega, så driver jeg.
Nå er det bare 5 kilometer igjen til vi er fremme og har løpt dagens fjellmaraton. Overraskende mange høydemeter faktisk. Jeg skal bare komme over. Ok, denne sauesperren her, som sikkert ikke er det det heter, men kan rapportere om at vi ikke har møtt et eneste menneske siden sist jeg rapporterte om det. Som jo er ganske mange timer siden, men sikkert bare et halvt minutt siden på denne filmen. Uansett, det det derimot kan rapporteres om, er et løpesteg som ikke egner seg på film akkurat nå. Altså, man kaller det løpesteget, Trygve. En slags... Det er en gogg. Det er det goggis. Det er god goggis. Vi hadde nok blitt diska sånn kappgangmessig. Ja. Fordi det er nok... Det er nok i grensland. Det er nok... Ja, fordi kappgang, da kan du ikke ha begge beina i luften samtidig. Ja. Men det er så vidt. Ja, det er så vidt begge beina er i luften samtidig. Gjør det bare å... Hvis du snakker om snow touch, så vil jeg ikke si at toe touch er så veldig god for øyeblikket. Nei. Det er nok det rulleste lærte jeg mamma. Jeg vet ikke hvorfor mamma lærte meg det, men hun har tydeligvis lært feil når det kommer til løping. Hun lærte meg at man skulle rulle på foten, som viser seg å være vranglære. Det er det det går i nå. Lande på hæl og rulle seg fremover til tåa. Ok. Men da blir det i hvert fall et bad. Dagens andre bad når vi kommer frem, for her koker det i 30 grader selv i skyggen. Ingrid, som er veldig spennende nå. Er det noen? Det er to hytter. Det er ikke fire, det er to. Det blir spennende å se. Så det er sannsynligheten på at man får en hytte på deg selv er veldig stor. Oi, det synes jeg var stor ord. Lang dag. Ser det sånn ut? Klarer så vidt å balansere. Uberørt. Altså, la meg bare presisere at vi liker jo folk. Egentlig. Hallo? Her var det ingen i hvert fall. Ok, skal vi sjekke ut den andre også da? Ja. Du må se inn da, det er du som alltid bestemmer hvilken hytte vi skal bo på. 3, 2, 1, kjør! Deilig. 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 Vært på matlageret. Finner. Det er det sykeste. Man ser det jo nesten ikke på filmen her nå. Glutenfri økologisk spagetti fra Helios. Det kan være at det er mest vi som er veldig gira på at de har det da. Og det ikke ja, alle ser gjerne. De tenker på celiakere. Celiakere som meg. Wow! Det er jo helt rått, da. Og så vet dere hva? Det koster for meg, ikke for deg da, meg som er under 26 år, å bo på en DNT-hytte på natt. 150 kroner. Hvor spinnvilt billig er ikke det? Altså, det er helt useriøst billig, faktisk. Se, nå er jo Thea i sitt rette element her med mobillyset rundt i matlagret. Ja, det er bare... Her er mye snacks å finne på fisk. Ja. Skal jeg love deg? Det jeg synes er fascinerende, er at dette er en sleger. Fruktsuppe. Det er helt vildt, faktisk. Ja, det er sånn... Det jeg spiser bestemor og bestfar. Jo, men uansett sånn som du har holdt på en hel dag som i dag, da. Baconost. Her hadde vi jo masse. Ja. For en luksus. Dette her, det må jo være noen sånn av de frivillige som har glutenallergi. Som har tenkt på deg, da. Ja. Ja, det er sikkert tenkt på meg. Det er jo ikke alltid så lett å finne noe som man tåler på de hyttene her. Kjellmelk og melkeplater. Wow. Det er jo 1950, eller? Max Voller. Men de så jo digg ut, da.
Spaghetti og maxboller liksom? Ja. Det vetemel I bollene? Nei. So many choices to be made. Ok, et umenneskelig valg ble det da. Vi har litt cashewnøtter som en sånn aperitif. Så har vi forrett, ertesuppe. Hovedrett blir spaghetti med chili con carne og bokskinke. Og så blir det litt medbrakt sjokoladedessert. Og der han I gang med forretten, vet du. For øvrig har jeg funnet ut at det bor et annet par her også. Men, som Trygve sa, det ligger gullrøtter på benken. Så vi da konkludert med at dette må være veldig bra mennesker. Det nesten så vi tror at vi kjenner dem. For jeg hvem? Jeg så også en sitron I søppelposten, jo. Det nesten så... Åja. Man skulle tro at jeg var her I dag. Det er det. Det var det? Ja. Hvem andre enn oss det som har med oss gullrøtter I sekken, liksom? Altså, det jo helt absurd. Jeg hadde jo aldri kjøpt Toro-suppe hjemme. Men nå så det jo den der gourmet, ikke sant? Gourmet. Bra forrett, Trygve. Altså, her snakker vi gourmet, altså. Wow. Michelin-stjerne til denne hytta her. Personer her. Ja. Helt bra. To gutter på fisketur. Jeg dykker dem. Trygge opp på smellen. Klokka 9. Det det jeg sier. Ganske tydelig hva som fristet I dag. Det var jo da sukker rett I flettet her nå. Trengtes litt sukker, så matpakka da honning og spekepølse. Litt salt og søtt. Enda et gourmet-måltid blir laget. Da setter vi I gang med dag 2. Trygve har aldri vært mer pumped for en tur enn nå. Dag 2. Men morgenmat, spist, morgenbad, gjennomført, morgengymnastikk, gjort. Så det liksom ikke noe mer man kan gjøre da. Eller hva? Nei, jeg føler meg superpig. Jeg ser jo så trøtt ut. Jeg er glad det ikke speil på de hyttene her. Hva det som har skjedd her da? Smellen har skjedd. Nei. Men vet du hva, jeg like glad I deg for det altså. Selv om jeg ser trøtt ut. Ja, det kommer seg utover dagen det altså. Jeg pigg I hvert fall. Da kjører vi. Sjekke vår badespott. Det var nesten for bra. For nå vil det ligge noe tørke på svabergene. Da var det hardt å reise seg igjen.
hele skoen er sånn pusete, og sokken er blitt sånn pusete, fordi det har blitt pisket så mye av lyng. Eneste jeg tenker var bra, var jo at disse leggene, i hvert fall ikke var barbert så veldig godt før avreise, så de har fått litt protection. Fordi for oss på 1,66 så når jo den lyngen opp til hofta. Altså, av og til så går man bare og ser ned, fordi stien, det er jo så lite folk som har gått her, at stien er så smal at du liksom må sette sånn, sånn, og så bare ser man plutselig rundt seg, og så bare wow. Den vinden her, den trengte jeg, for nå koker jeg, men litt iced tea peach. Du må forresten få litt før du har gått. Jeg har litt, ja, ikke sant. Og i dag litt sånn mykere terreng. Vi går litt i gris her nå. Litt mykere terreng. Og litt mer sånn myr å løpe i, så er det veldig bra for beina da. Skal vi ned der, eller skal vi bort sånn? Utover der. Ut dit. Så i lende. Det skjer noe igjen. Og nå har vi fått én prikkdekning. Så nå har vi prøvd å gå inn på NRK TV-appen. Og så VM i friidrett, uten å liksom sjekke resultatet, fordi nå var det 1500 meter med Jakob Ingebrigtsen. Og den skal jeg se på nå! Og så var det 400 meter hekta. Den skal vi også se på. Ok, nå er jeg så spent. Det er bare én prikk, så jeg må liksom stå akkurat her. Jeg prøvde å snu meg, og da ble det bare surr. Kom igjen! Nei, kom igjen! Kom igjen! Nei, han går ikke! Wow! Hei! Vi fikk en prikkdekning, så nå skal vi liksom se på hvordan det gikk i friidrett i natt. Da. Så dere må ikke si hvordan det gikk. Ok, jeg skulle ikke si den. Nei, ikke røpe noe som helst. Nice! Granbustøl. 7 timer den veien. Da var vi allerede halvveis, og vi kom til Granbustøl. Nå er jeg så på smellen. Wow! For en hytte! Se her, da. Så sykt fin! Den er jo helt ny! Se her, det er kjøkkenet jo! Oi, det er dobbelt seng, tror jeg! Søren, for en hytte! Yes, ananasbiter! Det er jeg keen på! Kanel til frokosten i morgen. Det er jo helt magisk å komme til det en det heter. Altså, hvor sjukt er det ikke at man kan sitte klokken 8 ute i sportsbø og kose seg med litt sodd med ris på. Er du sliten? Ja, ganske sliten. Deilig lye her nå. Det er jeg også. Ja. At det området her er kupert. Det var så mye lyng at jeg måtte spørre om din sympati. Ved å bøye deg ned. Jeg bare sjekker hvordan det var å være 1,60. Ja, det var hardt. Ja. Ja, det var hardt, ja. Men det var jo premie å komme til denne hytta her. Se på den da. Du ser liksom, ok, du ser litt trøtt ut du også. Jeg ser jo ikke trøtt ut. Lyseblå merka. Endelig merker jeg kan se. Jeg har innsett at jeg må sjekke min grad av fargeblindhet etter den turen her.
Og nå, blått, da er jeg mitt rette element. Siste dagen, synes beina kjennes overraskende bra ut faktisk. I dag har vi bakket oss opp, ut av stien opp på fjellet, for å bare få litt utsikt og litt sånn, kunne se bare, wow, der har vi vært, der har vi vært. Liksom bygge opp litt selvtillit da. Monsen, da. Du krysser. Det er djupt. Ok, da er det bare å vokse oss i veien, da. Ja. Yes, det gikk jo fint, det. Ditt skip er lastet med agurk. Hvor nærme er vi bilen nå? Så nærme. Så det er noen kilometer siden vi gikk over i gange. Jeg var også veldig skuffet over at det ikke var noen som ville plukke oss opp. Og jeg tror jo kanskje det er på grunn av deg at du ser litt shady ut. Alternativ ut. Ja, det er noe der folk tenker at her er det noe, det røykes noe gress da. Men nå så kan jeg spotte mine slippers som ligger i bilen. Og et bad. Har det vært en bra tur da? Å, kanon. Runde. Nei, denne turen kan anbefales. Og mitt beste turtips da, her er på slutten. Jeg har jo kommet med turtips i bloggen før. Og nå, mitt beste turtips. Bare gjør det. Bare bestem deg for det. Men følg med på værmeldingen, og så bare, ok, med en gang det er fint vær, så drar vi. Smakk. Ikke noe å tenke på, bare gjør det. Planlegg sånn langt i forveien bare, ok, uke 25 skal vi på fjelltur. Det går jo ikke, fordi da er det jo alltid dårlig vær i uke 25, ikke sant? Men det der, bare kaste seg rundt. Er du ikke enig? Ja. Det hadde ikke vært det samme her i dårlig vær, liksom. Ja. Det hadde vært dårlig S, men nå er det god S, og nå er det mitt skip er lastet med. 30 grader, ja. Bedre enn det blir ikke, liksom. Cola på vindelytt, da. Givet rett i nebbet. Åh, mennes. Ah, nebbet. Takk for nå. Badebjørn. Bare kom meg til vannet først. Hva skal man med strand når man har Fyresdal? Ja, det skjønner ikke jeg. Jeg har fått et helt vann, en helt strand for oss her. Er det noen som har det i Italia, kanskje? Jeg skal bare avslutte med å vise at før turen så var de sokkene samme farge som den svartbjørn. Og etter dagens bad så tenker jeg at nå kan vi avslutte turen. Tre fulle dager i Aust-Agder. Ikke verst. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there.